넷, 미국. 여덟, 우스. 미국. 넷, 여덟, 우스. Hei alle sammen, dette Gamer for Fun, og velkommen til episode 4 av min YouTube-julekalender for i år. Vi spiller fortsatt Vaselina julekalender, og i forrige episode så tok vi og var oppe på Blesefjell Panorama og Apartments, og spilte det barspillet der. Det har så langt vært den beste videoen så langt med antall visninger, så tusen takk for responsen på den videoen. I denne episoden her så tenkte vi skulle ta og gå inn i høggeskjulet. Her ser vi da julekalenderen som vi ikke kan ta og bruke siden den ikke funker nå 20 år etter spillet kom ut. Men vi kan fortsatt da klikke på en del av de andre tingene som er her inne. Blant annet da på julenissen. Eldar. Viggo. Så bare for å se litt om det litt forskjellige animasjoner som kommer når vi klikker på de forskjellige høggerne her. Der tok blant annet Viggo og dro i skjegget til julenissen. Og Jonsen tok og prompet. Høggarn? Oh! Igjen så tar vi og går inn på julekalenderen her, som ganske kult designet. Men vi kan da dessverre ikke ta og klikke på noe av det her, siden kalenderen ikke funker 20 år etter spillet kom ut. Hysj, karer! Er gæren? Oh! Så her ser vi da at vi har 0 kroner siden vi brukte alle pengene sist. Så da tar vi og klikker på høggeren i det andre rommet her. Og da skal vi ta og spille det minispillet som er i denne episoden her. Så dette er da Huggman. Etter all den feite julematen drømmer høggeren som vanlig at han spiser pizza. Men denne gangen er han fanget i et mareritt av et Pac-Man-spill. Hjelper du med å styre med piltastene, vanker det noen drømmekroner. PS, får du høggeren til å tenne på alle pluggene, blir han helt uslåelig. Så for hver pizza-bit så får vi 10 kroner. Vi får 80 kroner for hver tennplugg vi tar og fanger. Kommer vi bort til en av barna så får vi 0 kroner. Og kommer vi bort til Aspik eller Ruslebiffen så taper vi. Det samme gjelder også hvis vi kommer bort til Inga. Derimot tar vi og er superhuggeren. Så får vi 103 kroner hvis vi kommer bort til Aspik. Og 98 kroner hvis vi kommer bort i Ruslebiffen. Og 2 kroner hvis vi kommer bort i Inga. Så da tar vi og starter spillet her. Så dette er jo et klassisk Pac-Man-spill. Så det gjelder da å bruke piltastene og komme seg rundt på banen her, og ta så mange som mulig av pizzaene, uten å komme borti noen av fiendene. Så tar vi og venter litt med å ta den tennpluggen der. Men der fikk vi den første tennpluggen. Nå ser vi at vi har superhuggeren. Så da kan vi prøve å ta Aspik og Ruslebiffen. Det klarte vi der. Og etter et par sekunder så vil da huggeren bli normal igjen. Så da må vi prøve å finne litt flere pizzabiter her oppe. Og samtidig akkurat så vidt unngå å bli tatt av Aspik eller Ruslebiffen. Så
Der fant vi enda en tennplugg. Så da kan vi gå på å prøve å angripe en av de torpedoene. Se om vi klarer å få tak i han. Det klarte vi så vidt. Og vi må da passe på at vi ikke tar alle tennpluggene før vi har fått tatt bort en del av fiendene våre. Så da har vi tatt alle pizzaene her nede. Går opp og tar de pizzaene og den tennpluggen. Og der klarte vi også å ta en av skurkene. Så da når vi har tatt den her oppe, så har vi klart alle pizzaene. Så mye snadder har jeg ikke drømt om å se Amcar-treffet på Gjøvik. Og da har vi faktisk 1824 kroner i pengeskrinet. Så det var veldig mange kroner vi fikk for det første brettet her. Så jeg tenker at vi skal ta og spille en gang til. Og da ser vi at vi har fått Inga-toppen også som motstander i spillet. Så der nede fant vi en tennplugg ganske fort. Og der tok vi den andre tennpluggen litt for fort, slik at vi da plutselig mista faktisk superhuggeren når vi kom borti den. Men vi prøver på en gang til. Der får vi enda en superhuggeren, så da kan vi gå opp og angripe en gang til. Den tok selvfølgelig og gikk ut akkurat i det vi kom borti fienden vår der. Vi får se da. Om vi klarer å få med oss enda flere pizzaer denne gangen. Så nå skal jeg prøve å fokusere først på å få en del pizzaer, og ikke komme bort i noen av finnene. Der tok jeg den tennpluggen der, bare for å være sikker i tilfelle vi kom bort i noen. Da klarte vi å ta den. Enda en ny tennplugg. Oi, der ble vi normal. Pass på at vi ikke kom bort i den der. Fy da! Der tappte vi. Jeg har lyst til å prøve å få dette brettet her fullført også, så vi prøver da en gang til. Her må vi da passe oss for Aspek. Men vi tar den tennpluggen der. Der fikk vi tatt Inga, enda en av torpedoene, enda en tennplugg. Ustemte råskinn. Der mistet vi plutselig livet fordi vi tok og akkurat mistet superhuggeren der. I kommentarfeltet under på denne episoden her, så vil jeg gjerne at dere forteller meg hvem som er deres favoritt av huggerne. Jeg likte veldig godt huggeren selv, siden han spiller trommer, og det er noe jeg også har gjort i skolekorps i 10 år. Ellers så synes jeg også Eldar er veldig morsom. Så skriv hvem dere liker best i kommentarfeltet under. Så da ser vi her at vi nå har kommet ganske godt i gang. Og har igjen superhuggeren her oppe. Vi har også tatt en del av pizzabitene nå. Fy da! Og der mistet vi enda et liv. Så nå må vi passe på å fokusere slik at vi klarer å få kanskje ta alle pizzaene før vi er helt ferdig. Oi, den pizzabiten der fikk vi ikke med oss, så den må vi prøve å ta igjen. Sånn, ned der, komme inn i midten her, og så helt ned i bunnen. Der fikk vi superhuggeren igjen. Ta med de pizzabitene her nede. Oi, prøv å unngå å komme bort i den skurken der. Det klarte vi akkurat. Bare et par pizzaer igjen på siden her nå. Der fikk vi tatt den skurken. Vente litt med å ta den tennpluggen. Den tar vi der. Dette er det beste som har skjedd meg, så jeg vasker plymouthen.
Og der klarte vi å få hele det brettet ferdig, og vi har da 2834 kroner i pengeskrinet vårt. Som gjør at vi tar og er mer enn godt nok over det vi skal betale igjen av de siste regningene. Men selv om det så skal vi fortsatt ta og spille det siste spillet, som vi skal ta og gjøre i julaften-episoden. Så her ser vi da det. Vi kan putte den tusenlappen der. Og da er det bare 500 kroner igjen å betale på den siste regningen. Men det skal vi ta og ikke gjøre i den episoden her. For det skal vi ta og gjøre etter den siste episoden. Hæ? Men det var da denne episode nummer 4. Dere har til og med 22. desember på å stemme på favorittjulkalenderen deres under fellesskapsfanen på YouTube-kanalen min. Jeg vil ta og stoppe avstemningen den 22. desember, slik at jeg får tid til å redigere ferdig julaftepisoden med resultatet. Og når dere først er i gang, ikke glem å klikke på abonner og tommel opp-knappen hvis dere ikke har gjort det. Følg meg på alle de sosiale mediekanalene mine. Linket til de ligger i beskrivelsen under. Og til neste episode, jeg er Gamer for Fun. Og vi ses.